Velkommen. Vi skal nå se hvordan vi kan bruke et program, et regnearksprogram, til å finne ut noe om sentralmål og spredningsmål i et datamateriale. De aller fleste moderne regnearksprogrammer har disse funksjonene, men de vil være på litt forskjellige steder og hete litt forskjellige ting, men prinsippet skal være helt likt. Vi fortsetter med å ta utgangspunkt i datamaterialet fra denne matematikkprøven som ble avholdt i en klasse, og vi skal se hvordan vi kan finne ut litt mer om disse karakterene. Til å begynne med så har jeg tastet inn alle karakterene nedover i en lang, lang rekke her sånn. Vi husker kanskje fra tidligere videoer at vi har funnet ut litt om median og gjennomsnitt og varians og standardavvik, og dette kan vi også gjøre på en veldig enkel måte med et regneark. Hvis vi skal finne ut medianen til dette datamaterialet her, så bruker vi en hjelpefunksjon som ligger i regnearket. Det betyr at regnearket gjør egentlig utregningsjobben for oss. Det vi må vite er navnet på kommandoen som vi skal bruke. For å bruke en slik funksjon så går vi i cella hvor vi ønsker å ha resultatet. En celle er da hver av disse rutene her sånn. Hvis vi skriver tegnet er lik, så forteller vi regnearkprogrammet at det nå kommer det en kommando, og vi ber det om å gjøre et eller annet. Og nå ønsker jeg å finne medianen, så da skriver jeg lik, og så begynner jeg å taste MED, og da kommer det med forslaget median. Nå ser jeg at markøren står og blinker mellom to parenteser, og mellom disse to parentesene så ønsker den å få opplyst hvilket datamateriale jeg skal finne medianen av. Og da legger jeg det ganske enkelt inn ved å merke, bare med markøren, hele datamaterialet, alle karakterene. Du ser at vi får noen koder her. Det betyr egentlig at kolonne A, linje 2 og helt ned til linje 31. Når jeg da trykker linjeskift, så regner den ut medianen, og vi ser at den er 3. Tilsvarende så kan vi finne gjennomsnitt. Vi skriver er lik, begynner å skrive ordet gjennomsnitt, og da kommer det opp med en del forslag. Det er mange kommandoer her, og vi skal kun bruke noen få. Så her ser vi at det er en som heter gjennomsnitt, og vi bruker den. Og igjen så er det to parenteser. Vi markerer datamaterialet vårt, og vi trykker linjeskift, og den regner ut gjennomsnittet for oss. 3,33. La oss gå videre. Varians. Det husker vi kanskje at det var en god del utregning for å få til. Her kan vi da trykke på kommandoen var. Da kommer den opp med noen forslag. Jeg velger den setter varians P, det betyr P-en står for populasjon, og det betyr at jeg skal ta variansen av hele populasjonen, da, eller hele tallmaterialet mitt. Fremgangsmåten er helt lik. Trykk linjeskift, og vi får at variansen til dette datamaterialet er 1,82. La oss ta den siste, standardavviket. Jeg trykker er lik, og finner kommandoen for standardavvik, STDAV heter den, og markerer datamaterialet, og trykker linjeskift. På denne måten så er et regneark et veldig godt hjelpemiddel for å kunne finne forskjellig informasjon i et statistisk materiale. Man kan jobbe med ganske store mengder tall, og man kan regne ut median, gjennomsnitt, varians og standardavvik kun med noen få tastetrykk.